Oh, your lads, cashier. I feel your lips when I turn down the bedroom lights. I wanna show you something you ain't never seen. Give me one night, baby girl. Trust me, that is all I need. Yeah, I'm still at your heart tonight. Take my hand and stay by my side. This story's written for you and I. Up in the stars, above the sky. Yeah. Yo, lads, cashier. Dette er video, kanskje mange dere ikke trodde jeg kom til å lage, men jeg må det. Jeg må faktisk velge å hjelpe Furious nå, for en gang skyld, som jeg faktisk ikke har gjort på lenge, men jeg faktisk, helt ærlig, så vil jeg ikke miste Furious. Jeg er veldig fornøyd med serveren, og jeg har opplevd så mye her, og jeg har helt sikkert lyst til å miste serveren nå som noe skjer. Det er ikke noe sjokk at Furious mister spillertallet. Serverne, selve gamemodsene blir bare dårligere og dårligere. Oppdateringene skjer aldri, og stabben oppfører seg som om det er kun de som gjør at serveren er her. Så tror dere det er, Pyros, uten meg, uten de som spiller her, så hadde ikke den serveren her vært noe. Selvfølgelig så er det noe, men dere forstår meg. Det er vi som spiller her som avgjør om den serveren skal være oppe eller ikke. Og med det, folkens, så ønsker jeg at alle sammen nå, sammen med meg, kan starte en hashtag vi vil bli hørt, som vi ser kommende her. Spam det overalt på forumet, teamspeaken deres, serveren hver gang vi ser moderator, poke dem på test, bare overalt med hashtag vi vil bli hørt. Ikke vær redde for å bli straffet. Uten dere så er ikke den serveren her noen ting. Og det her er ikke for å øle for Pyros, dette er for å bli tatt sånn seriøst. Det er så drastisk at jeg nå velger å gå frem og skape denne hashtaggen her. Dere kan kanskje bli myta, jeg tror jeg mest sannsynlig blir permyta ut av det her. Men jeg velger faktisk å offre meg nå, for at det skal skje noe her. Vi skal bli hørt, vi må bli hørt, og hvis ikke vi blir hørt snart, så kommer alle til å slutte på denne serveren her. Og apropos slutte, hvis ikke noen her blir hørt, så må dere faktisk slutte på MPPros. Dere må slutte spillet her, til de innser at de må gjøre noen forandringer her. Og de forandringene som Pyros trenger å gjøre, skal jeg nå komme frem med, pluss et forslag til Pyros. Jeg vil bare starte med å si til Pyros, nei, det er ikke galt. Nei, det er lov. Selvfølgelig er det lov. Det er ikke noe skam i det. Og spørre vi som recorder, vi som promoterer serveren her via YouTube, om også å promotere enkle ting for dere. Of course, hvis dere har vært veldig, hvis dere hadde kommet og spørt meg om jeg kunne hjelpe til med å promotere noe, en ny game eller whatever, selv om det aldri skjer, selvfølgelig hadde jeg gjort det. Jeg hater dere ikke, jeg er bare litt imot hvordan dere behandler folk, og hvor lite vi får sagt det vi vil, uten at dere tar og straffer oss. Folkens, dere kommer ikke som en sjokk nå, at Pyros har en veldig rar måte å styre på. Jeg skal bringe opp noe nå i et eksempel her. Men Gea kjøpte opp Adrian, Captain of Place, men også Ian YouTube-rank. Captain of Place spurte Jon om, hvis jeg legger ned videoene mine, kommer jeg da til å få YouTube-rank? Og Jon sa basically ja. Adrian fortjente selvfølgelig den YouTube-ranken, jeg har ikke noe mot det, det er bare måten han fikk den på, er jævlig trist gjort av Pyros, ikke hans sin del. Selvfølgelig har han lyst på den, han har jobbet så lenge for den. Det er ikke en, det er en ting som er litt kjipt også de styrer her. Hvordan de velger også frata meg ranken min, fordi jeg ble hissig to ganger, en på Gomma og en på Verdant sin teamspeak, hvor jeg sa til moderator at jeg kommer til å få det demota, og så det var eneste de brydde seg om, så brydde jeg skulle sette den her, hvis du er med på å dokse eller dosse meg. Jeg sa det hele tiden, men de brydde seg ikke om det, og de valgte da å fjerne YouTube-ranken min. Når Jon står og snakker dritt til andre folk, som eier, som voksen til andre folk, så kjølte han på at han ble trigger opp, hva tror ikke jeg ble? Jeg skjedde ingenting med Jon, men med meg så tok det bare ranken min vekk, ikke sant? Og bannet meg i en viss tid, tror jeg. Sammen med Markus. Jeg fikk en video hvor Markus gikk og spørte om noen ble dosset. Du vet aldri om han dosset. Broren min kan dessverre ikke dosse, så var jeg helt ærlig. Men se dette perspektivet, han bannet 30 dager. Den som bannet han, Andreas Eppen, har du aldri sagt til en venn at oi, nå var jeg pula i kveld. Jeg var på fest i går, jeg var opp til klokka 12. Jeg fikk spille det nyeste COD-spillet. Ikke sant? Dere skryter av ting, ikke sant? Dere prøver å være tøff, og sammen med han. Så det er også Steffen visste seg selv, samme som jeg skal gå på serveren. Jeg kan si nylig, du ser på den region jeg får nå, ser på den region jeg nå, ser på den region jeg får nå, ikke sant? Det er samme greie, ikke sant? Det må skje noe for at det skal være straffbart. Det er ikke det eneste. De avslår selvfølgelig broren min som moderator,
fordi han hadde bans, fordi han hadde statslogget. Hvem har ikke statslogget? Altså, Kampless er buset på en av Mark sine videoer, liksom. Og dere snakker om at vi skal være forbilde. Men jeg skal ikke dra inn det nå. Han ble da avstått grunnen av at han er broren min. Noe som er forskjellsbehandling. Han kunne bidra så mye til søren der. Jeg anbefaler hvertfall Pyros å se en gang til på den søknaden der, og faktisk ta et intervju med han. I stedet for bare å avstå han, sin søknad var grei. Den skulle kommet inn. Nesten hele staben var enig i det, men for den er broren min, så fikk han ikke sjansen. Det med klans ødelegger veldig for community nå. Jeg sier det igjen, det er på Pyros. Dere trenger ikke moderere klans. Vi som spillere kan det. Dere må bare gi oss en bekreftelse på at dere plukker ut noen av oss. For eksempel Vestre, Deilig, ikke sant? Folk som har erfaring innenfor klans og er villige til å gjøre noe med det der. Styre klans, selvfølgelig de kan ikke diske noen eller banne noen eller få noen klans slettet. Men de kan ta seg spørsmål innenfor klans og når folk lurer på noe sin. Jeg tror at vi vet en god del mer om klans og sånt, hvordan det bør fungere. Jeg sier ikke vi har fasiten enn det dere gjør. Og det ser man ganske godt. Men nei, dere vil være så arrogante at dere ikke kommer å gjøre det. Det vil være så arrogante at dere gir skylden, for eksempel på meg, en hel server som jeg stilte et par spørsmål til på YouTube og lagde en video på, de gir faen i meg tydeligvis, så lagde dere en forumtråd mot meg, og det sier litt hvor mange, når jeg og andre han gikk imot Vengea og releaset og exposet han, når vi exposer ting på oss gjør, så ser de hva som kjemper i oss, hvor lett det er å snu kommunen på en gang til, og det er fordi de vet ikke hva som er sant lenger. Dere er det eneste som kommer ut som fakta nå, det er kun det vi sier. Det vi sier er det som kjøper vi oss. Selvfølgelig er det ikke alt vi sier er riktig, men det meste er sant. Vi har ingen grunn til å stå i livet. Som på det innlegget til Jon, han angrep meg av mine kommentarer. Meg og alle, mange andre som har sendt det ut, men han valgte å angripe meg. Og det viser oss nå hvor desperate vi prøver oss er på oss å komme seg vekk fra den situasjonen de er i nå. Og nå har vi sjanse til å gjøre noe. Hashtag vi blir hørt overalt, og hvis dere da blir straffet for det, da slutter dere på serveren. Eller hvis de ikke gjør noen forandring, da slutter de på serveren til de innser at noe må skje. Og det her kommer hovedpoenget mitt nå. Stabben er så lukket. De sier ingenting til oss lenger. De hører ikke etterpå oss. Vi får, jeg fikk noen bekreftelse på det, og vi trenger en bekreftelse på det. Og derfor ønsker jeg nå å starte en livestream, en podcast med Baby Heroes. Denne podcasten skal skje på PyrosNTS sammen med Stabben og Ledelsen, med meg og de andre YouTuberne som filmer her på serveren. Jeg håper PyrosNTS kan ta egen initiativ til å starte denne podcasten her. Jeg kan være med på det, men å få til det, siden det vi trenger, vi ikke trenger å bli hørt, og derfor vet alle sammen her, uansett om jeg er YouTuber ikke, kan skrive inn ned tre spørsmål dere ønsker å stille til PyrosNTS, som vi kommer til å bringe opp på denne podcasten. Og vi også da samler det på Teamspeak, i et stort rom hvor alle joiner, og vi da kommer ned, ledelsen kommer ned og sånt, og har kunnet med dere, har spørsmål, tar imot spørsmål, og spiller med dere, koser seg med dere, så skal vi starte med Community Night, som jeg håper kanskje en gang i måneden, hvor Stabben velger faktisk å ta initiativ til å være med oss i Community, vise oss at vi er en åpen Stab, vi ønsker at dere skal ha en god følelse her, dere må bli kjent med oss, og gjør det. God grad og stor suksess med det, jeg kommer med det der, og jeg håper dere også tar imot den her nå. Og med det så ønsker jeg å starte opp med denne podcasten hvor jeg, og sikkert hvis andre YouTuber som er med, som filmer på serveren her, har en podcast med dere hvor vi diskuterer de spørsmålene som kommer i chatten, og andre temaer, hvor dere får sagt hva som kjemper oss til de som er her. Så nei, serveren er her, ikke Norges mest populære server, kanskje mest Norges spilte server og spillere, men det er langt ifra Norges mest populære server nå da. Det er et shitsted å være for de fleste, og noe må gjøre. Og med det så ønsker jeg nå å ta det første skrittet, siden PyrosNTS ikke tør, mest sånn fordi jeg er arrogante, eller ikke har lyst til å ha noe med meg å gjøre. Men jeg velger å se bort ifra deg, jeg er voksen, de kan også være voksen, og prøve nå å ta imot denne hjelpen de får nå, den muligheten jeg gir dem nå, til å faktisk gjøre det her. Ikke for min skyld, ikke for dems, men for community sitt skyld. Hashtag, vi vil bli hørt, spam det overalt. For PyrosNTS, hvis dere har lyst til å ha denne podcasten her, vi kan snakke nærmere om det. Kommenter under her, en i ledelsen, altså sine moderater i høyre, med avtalen med meg. For sånn å prøve å la oss på søren bli hørt. Dette er kanskje min siste dag på PyrosNTS, jeg kommer selvfølgelig til å rekorde der, siden det er det dere liker å se på. Det er kanskje min siste dag her, jeg vet ikke. Men nei, jeg kommer til å slette all av av base jeg har på ting som PyrosNTS har gjort, og så videre og så videre. Jeg ønsker faktisk nå å redde serveren, siden den er et så kritisk sted at til med, som dere sier mange vet, til med kjæresten min tør nå å komme fram og si sin ordentlig mening om PyrosNTS på sin private Instagram bruker den, men ja, uansett. Hun tør å si sin mening, og nå sier jeg min mening. Hvis dere har lyst til å redde serveren, så må dere godta denne podcasten. Dere må la oss, eller la oss bli hørt. Dette her var mine siste ord til PyrosNTS. Peace out.
Okay, let's try something different. So come on, let it go. Just let